Kjære familie, dette blir min siste jul. Du, her er det fullt familietrykk. Vi er fullt hus, 24 stykker. Endelig har jeg klart å samle hele familien til litt julekos. Min klient ønsker å testamentere hele sin formue til sin familie på én betingelse. Kun de som blir her helt frem til julaften får arve. Det var leit. Her har det skjedd et drap. Hold kjeft! Nå må vi ikke gjøre noe dumt. Da kan vi vinke farvel til arven. Svein her jobber i politi, sammen med Nanna. De to skal løse dette her sammen. De andre, vi skal holde hjula i gang. Har noen sett Rutt? Hun måtte hjem. Det viser seg at katta hennes kunne ikke være her lenger. Hver dag, hele jula. Lek med oss. Dreper en og en. Jeg har det! Står en jente her selv? Poser du deg litt grann, Nanna? Hjelper det? Litt grann. Du skal bare holde kjeften på deg, din perverse nisseknuller. Jeg er her for selveste jackpotten. Jævla psycho. Han fikk oss ikke opp hit, fordi han ville feire jul med oss. Han fikk oss opp hit. Fordi han ville straffe oss. Jeg må nok være så ærlig med deg og si at det er noen som har forlatt oss. Oh, det var synd. Hvem da?